Disse utfordringene og stikkhetsere, det å få synkronisert all den aktiviteten her, slik at det ser ut som om det har noe med musikken å gjøre. Klokka 10 på 1 så begynner musikerne å spille her nede, og da denne her intro orgelaktig. Og da holder de på med frem til de starter med falsblanding. Jeg nødt til å legge opp en konsert etter en type militær presisjon på noen få punkter. Både være helt ledig og avslappet med det, men å kunne være dødspresis i forhold til akkurat når en falsang kommer ned, eller sånne skarpe punkter.